Dette en så hyggelig sammenkomst, og veldig hyggelig å være sammen med dere. Vi jo gode venner og har mye glede av hverandre, og alle vi som samtaler rundt dette bordet jo da både utdannede og har fått til veldig mye i livet i grunn, og så på toppen av kanskje en karriere hver for oss. Og det veldig spennende å snakke med kvinner som ikke veldig unge, men som faktisk har vært igjennom mye i livet, og likevel evner å sette ord på det, og kanskje kunne gi noen råd også til den yngre generasjonen. Det som kanskje en av problemene som vi ser i samfunnet i dag, er knyttet til dette med en ekstrem nakenhet. Altså, vi har parforhold som sliter med dette med forholdet til pornografi. Time Magazine hadde for en del år tilbake, eller for noen år tilbake, en undersøkelse som viste at over 70% alle klikk på internett rettes mot pornografi. Vi har tiåringer som vokser opp med pornografi og hardporno og alle mulige former for porno, bare et lite tasteklikk unna. Det er ikke så mye gamle dager hvor det lå et pornoblad under sengen til en eller annen, og man måtte titte da på denne i vakre kvinnekroppen. Så det en vulgarisering av kulturen, men Beate, du er jo en av våre meget, meget dyktige seksologer, parterapeut. Du er spesialsykepleier innenfor dette her med psykiatri. Du har en tung kompetanse og foreleser over hele Norge i disse temaene, og veldig opprørt over det med pornografien. Hva er det du reagerer på med utviklingen her? Det jeg reagerer mest på, det er at det på en måte eksploderer i vekst. Som du sa så fint, at det over 72 millioner hver eneste måned som går inn på nettporno. Enkeltmennesker, 72 millioner. 25 millioner er det som går på ren og skjær nettporno. Men det som ikke vi tenker på, tror vi tenker kanskje at det er voksne mennesker som går på nettporno. Det det ikke. De største brukerne er ungdommer mellom 12 og 17 år. Sier du det? Og det det som, når vi snakker om pornografi og nettporno, så tenker vi voksne mennesker. Nei, det ikke det. Og 90% av alle ungdommer fra 12 til 18 år som har vært gjennom og sett på porno. Og den første eksponeringen er cirka rundt 11 års alder. Så du vet at det det som så forferdelig trist, at når du går inn og ser på pornografi, så har du på en måte fått formet din egen seksualitet først. Det her blir ditt første møte med seksualiteten, og den jo så plastisk, og den jo ikke reell. Og det det som det skremmende, synes jeg. Og dessverre så tror jeg ikke vi klarte å få til noe forbud mot pornografiindustrien heller. Fordi at det vanskelig å håndheve, fordi at nettet, sant, og internett, det går over landegrenser. Så jeg tenker vi må begynne en helt annen ende. Og vi kan egentlig takke oss selv. Fordi at ungdommene våre, når de på ungdomsskolen, så lærer de om seksualitet. Nei, de lærer ikke om seksualitet. De lærer om prevensjon, så lærer de om forplantningslære. De lærer ikke om sex, de lærer ikke om lyst og nytelse, eller egen seksualitet, eller på en måte den her kjemien, flørten, på en måte hva som godt, seksuelle tegningsmønster, fantasier. De lærer ikke om det. De lærer bare, ok, sånn det i forhold til prevensjon, hvordan tror du på en kondom, og sånn blir det unga. Og det så trist, og egentlig kan vi voksne mennesker, vi kan takke oss selv, og selvfølgelig så må de jo ha kunnskap, så går de på nettet. Og så får de de helt forferdelige bildene. Det som også litt trist i forhold til pornografi, som jeg sier, så det ofte litt, det veldig kvinneundertrykkende. Veldig kvinneundertrykkende. Kvinner skal på en måte litt sånn ses ned på, litt, faktisk litt vold, litt sånn veldig mye negativt i forhold til kvinner. Det ikke noe sånn likeverdighet og noen lyst og nytelse. Hvis du ser på de kvinner der, så de jo på en måte plastikk fantastisk. De som jeg sier, operert både i vulva, de kan være anus på en måte bleika, det store pupper. De kan være dopa ned også. Ja, det ikke det eneste hår noen plass. Sant? Og når de ser en mann med en penis, så får de liksom orgasme.
Så klart, det ikke enkelt, så vet du at unge kvinner i dag, de vet ikke hvordan de skal forholde seg seksuelt, og ikke unge menn heller. Jeg har unge menn nå som kommer, og de tror, og har unge guttungene i 16 år som ønsker å få Viagra og andre midler for å holde ut lenge seksuelt. For de tror jo at de skal holde på i timesvis med et samleie, et gjennomsnittlig samleie, det varer mellom 2 til 5 minutter. Så vet du, den generasjonen vi som vokser opp nå, vi er nødt til å gjøre noen ting for at de skal klare seg seksuelt. Og tenke kunnskap, informasjon, lære seg om sex og nytelse. Vi må gå en helt annen vei. Bevisstgjøring gjør endring. Jeg tror at hvis du får lært det her fra grunnen av, så har du ikke noe grunn til å gå på en pornografi. Men er det ikke noe med det også, for det føler jeg litt på at som gjør det vanskelig, for jeg har lurt på hvorfor feminister da, ikke sant? Da skal man liksom, feminister skal liksom sørge for kvinnerespekt og sånn. Mm. Men feministene står i stor grad og bare bifaller mye av den utviklingen. Man er jo klar over at så mange av de kvinnene som jobber, hvor mye er det over 90% av de som jobber innenfor disse yrkene, hvor man da selger, kan du si, eller jobber i en bransje hvor man gir kjønnsdelene sine til hvem det måtte være hele tiden. Og at det er kvinner som selv har opplevd overgrep og forvoldede grenser i barndom eller ungdom og den type ting, det vet man jo. Mm. Men så får du altså en situasjon hvor feministene reagerer jo ikke og sier. De ønsker på en måte ikke å gå inn og stanse noe av denne voldsomme utviklingen, også fordi at en av feministenes idealer er jo at alt skal være grenseløst. Du skal ligge med alle du vil hele tiden. Hvis du har lyst på å gjøre det, så skal du gjøre det. Og det er jo noe av den tonen vi kjører, eller mange har kjørt over på barna sine også. Altså helt naturlig, bare begynner å ligge, folk ligger med hverandre fra 13-14 år, og det er så naturlig, og mødrene rer opp disse sengene og tørker opp søl etterpå, og det er liksom så sunt med denne unge gutten, det er bedre han ikke, ja, men det er bedre han gjør det hjemme, sier de jo, det er det de sier, det er bedre de ligger sammen hjemme, heller enn at de gjør det på et eller annet offentlig toalett eller noe sånt, sånn at man får en legitimering av at kjære jenta, vi ligger med alle, du, og da, hvis det er det som er holdningen, og kulturen, hvis frihet er blitt, altså hvis frihet er grenseløshet, da får man jo en sånn utvikling, og dermed har du kvinner som er, vi er helt stille overfor det med pornografien. Hvem forsvarer de kvinnene som lever i den? Jeg klarer at det er noen som liker å være prostituert og foretrekker det, og det er alltid dem vi ser i avisene også. Ja, men jeg vil være hore, jeg liksom. Ja, men det er greit, da kan du være det. Men det er veldig mange kvinner som presses inn i denne type yrker, og det dannes også presedens for seksualitet. Jeg har inntrykk nå at det er veldig inn å være hos mange kvinner også, å si at de synes at porno er veldig ok. Og jeg kjøper ikke helt den. Ja, det er helt sikkert en god del som også der flytter grensen og synes det er ok. Men jeg tror nok innerst inne de fleste kvinner ikke synes det er så veldig ok. Men du blir stemplet som min... Hvis man er kvinne og sier at man ikke liker pornografi, så er det bare fordi du har komplekser eller et eller annet. Er sjalu eller noe ja. Sånt. Ja, mm-hmm. Så man får lett det stemplet. Mm-hmm. Og derfor tror jeg veldig få kvinner tør å si fra. Mm-hmm. Jeg er helt enig, og det samme gjelder også trekanter og firkanter og femkanter og syvkanter og I don't know, orger, seksorger, det er mye sånt i Oslo nå. Men det handler jo om eksponering, ikke sant? Mm-hmm. Alle våre sanser er jo sånn at hvis vi eksponeres mm-hmm. veldig mye for noe, mm-hmm. så blir vi mett til slutt, og vi er nødt til å flytte grenser, eller i hvert fall smake nye ting for mm-hmm. å bli tilfredsstilt. Mm-hmm. Og det er klart med, og det gjelder jo egentlig all mulig negativ eller om vi ser mye vold, for eksempel, så blir vi mer og mer anonym. Alle sansene våre, bare lukter vi mye på en parfym, for eksempel, så mister vi luktesansen. Og det er klart at den seksuelle driften vår vil jo også bli veldig... Flatet ut, hvis vi eksponerer så veldig mye for ting. Det skal veldig mye sterke virkemidler til etter hvert, før man reagerer. For det som jeg sier, det er jo veldig farlig, det du, som du sier, Hanne, og du sier også, for at... Vi tøyer så grensene, for vi tror det er normalt. For når vi blir lært at det er normalt, så gjør vi det. For normalitetsbegrepet, det utvides så. Og reklameindustrien, de pøser jo på oss med reklame, og det er jo fordi at de vet at det skjer noe mentalt i hjernen til slutt, så tror vi at det er riktig. Og klart at når pornografien, når den er så sterk, og du
bare ute I grensene, kan vi bare se med The 50 Shades of Grey, de bøkene og de filmene, hvor på en måte var det en eksplosjon mot BDSM. Mm-hmm. Mm-hmm. Og det var bare sånn husmor-pornografi, på en måte, hvor du på en måte lærte litt hvordan du skal være underdanig. Men jeg tenker også at det ikke riktig for det at det du gjør mot kvinnen på en måte sånn, også mange menn, de må på en måte ligge jo på en måte slags rundt, da, som du sier, og de må jo gjøre noe med selvbildet også, og ikke minst emosjonelle tilknytninger. Ja, ja. Vi klarer ikke å knytte oss emosjonelt. Ja, det sant. Ja. For, på grunn av det her. Mm. Og det som du sier, at menneskehandler, 75% av dem som utsatt for menneskehandel går inn I sexindustrien, som pornografi, prostitusjon og stripping. Og det skummelt å si at det her bra, for hvordan du kommer inn I, det å få overgrepsproblematikk fra barn, det rus, det på en måte, ja, det også ikke alt, det bilder som de ungdommene tar I dag da, av hverandre når man har sex, og så blir lagt ut, så på en måte så det bilder som ikke du skal ha der. Ikke sant? Og de får du jo aldri slettet igjen. Altså, du, aldri og så vil jeg si en annen ting, når vi da snakker som vi snakket om I et annet program, våre nye landsmenn da, det en veldig sånn generaliseringssak. Jeg har gjort en del sånn feltarbeid, jeg vokst opp I muslimske land og alt dette her, og har jo veldig naturlig forhold til mange fra andre kulturer. Men jeg må jo si, det jo litt komisk også, for når man da snakker med muslim, sier de, «Ha, my God, tror du vi har lyst til å bli som dere? Jeg har ikke lyst til å sende datteren min inn I pornografiindustrien. Kommer du til arabiske verden, hva det de kjenner hvite kvinner, og særlig lyse kvinner for? Det jo pornografiindustrien, pornoindustrien.» Alle mulige arabiske menn, alle mulige menn I Afrika, når de da ser på porno, hva det? Jo hvite kvinner I full vigør. Så sånn sett, det den andre siden av den fortellingen. De sier, nei, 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 vi vil ikke ha den hedonismen, dere kan bare beholde det. Send deres egne døtter inn I det der, fra mann til mann til mann, og fra kvinne til kvinne til kvinne, og jeg vet ikke hva det bikkjer og alt hva som og alt jo så naturlig nå til dags. Så, ja, men altså, man skjønner jo veldig godt også andre kulturer som sier, når vi da kommer til arabiske land, så roper de bare hore, hore når de ser oss, for det de har sett oss I full auksjon, så igjen, altså jeg etterlyser på en måte feministene der ja, og går det an å få en ny form på feminisme altså ikke sant, går det an å, jeg betegner meg ofte som antifeminist, men det fordi at jeg så imot mye av den de veldig sære trendene vi har hatt her, og jeg føler at de hemmer kvinnen I hennes utfoldelse, hun får ikke egentlig lov til å velge å være den hun vil være, men en sånn tvangstrøy om at hvis du fri kvinne, så må du være akkurat slik, akkurat fordi det noen sånne radikale feminister sagt da, ikke sant? Så eller hva man da kan betegne den 70-talsfeminismen som. Mm. Men det jo et problem. Det skaper en avhengighet hos folk, enten de spiller spill eller ser på porno. Og det som også veldig skummelt, synes jeg, at vi ser faktisk unge mennesker som I dag til synlatende velfungerende, oppvokst I ressurssterke hjem. Fordi at jeg tror at når du sitter og ser på dette her, du får så distansert forhold. Du får ikke forhold til mennesket som på andre siden. Det bare et bilde, akkurat som når du spiller spill og skyter alle mulige. Så blir det, du dropper alt det emosjonelle, alt det som egentlig naturlig en interaksjon mellom mennesker. Da. Man blir avstumpet. Så det ikke sikkert at personene egentlig onde. De bare skjønner faktisk ikke hva de holder på med og konsekvensen av det. De tror at de sitter og spiller. Klarer ikke skille mellom fantasi og virkelighet. Nei, og det har jo bevist hjerneforskerne at vi ikke klarer å gjøre. Derfor det så lett å lure hjernen. Ja. Da må vi lure til bra ting for oss. Og ikke dårlige ting som spillindustrien og pornoindustrien. Mm. Og så spiller det rett inn I også dette med at man sitter bak hver sin mobiltelefon. Da kan man jo oppmuntre alle foreldre også. Jeg mener det veldig lett å få bukt med det. Det bare å si til barn at nå spiser vi middag, så nå det ingen mobiltelefoner. Det jo vi voksne som bestemmer og styrer og bestemmer og lærer også opp våre barn hva som god kultur. Vi sier ofte det at man skal ikke la barna sitte og se 7 timer barneteve når de små. Det kan være praktisk for en mor og far, for da kan de kose seg og gjøre noe som de foretrekker, men det ikke riktig. Men samtidig så tillater vi at barna sitter sånn døgnet rundt, og du får barn som ikke kreative, altså du får barn som ikke leker, og så når de da skal ha seg et nummer, antagelig med seg selv går jeg ut fra da, så
sitter man altså og onanerer da foran en pornogreie, og så skal man etterpå gå og spille et spill hvor man skal drepe alle man vil for å karikere det litt. Og du får på en måte barn og ungdommer og også i vår alder, som etter hvert også, det er en del av dette egoismesamfunnet. Mm. Jeg trenger ikke deg. Jeg trenger ikke andre mennesker, for det er selvrealisering. Og man har jo denne franske filosofen, jeg kaller han filosofen, han er jo en av Frankrikes og Europas største forfattere, Michel Houellebecq. Han har skrevet bredt om dette, hvordan det markedsøkonomiske systemet overtar i privatsfæren, på individnivå, så blir det på en måte frihet, det er å velge om jeg vil ha den horen eller den horen, og begge to bestiller jeg på internett, sånn, kan jeg bare hake, og så kommer hun en time etterpå, og sammen med middagen og sånn, og så har vi disse ekstremt trøtte livene, men piffer opp med sånne kunstige stimuli, og så mister vi kommunikasjonsevnen. Og egentlig, og dette er det mest alvorlige, vi mister kjærligheten til hverandre. Vi mister respekten for den andre. Og folk får ikke orgasme lenger, som du sier. Fordi man har, det sitter jo her, egentlig. Ikke mellom beina. Mm. Men ja. Og det som er, derfor tenker jeg at dette er et utrolig stort tema, og et veldig stort emne, og vi selvfølgelig kan vi stå og slåss på barrikadene og for å få ned pornografien, men faktisk så er det bedre å begynne med barna og lære dem på en måte hva kjærlighet er og hva seksualitet er og hva egen seksualitet og samliv er, fordi alt som er spennende er forbudt, det er det som tiltrekker. For det blir ingenting, hvis ikke det her blir spennende lenger, så gidder du ikke å bruke energi på å gå og se på porno. Fordi at da vet du hva det er. Og det er på den måten vi kan få det ned, tror jeg. For ellers, hvis vi hele tiden skal lukke og ikke snakke om ting og gjøre ting. Og, det er veldig norsk ja. At man ikke snakker om ting, for det ser jeg fra afrikansk kultur. Ja. For eksempel, det er helt vanlig i Afrika at når for eksempel en ung pike da, de gifter seg unge, eller har i hvert fall gjort tradisjonell, let's say 14-15, så er det vanlig giftealder, eller 16-17, eller hva som er. Da er det egne koner som reiser rundt, og det er en initieringsriter for disse unge pikene i ulike former, hvor hun da skal lære seg hvordan behandle en penis. Hun skal lære seg hvor lyst hodet ligger og alt mulig, og dette er de eldre kvinnene som trener opp den piken. Og de trener opp den piken til å ta på seg selv, finne ut om sine egne kjønnsorganer. Fantastisk. Og lærer dem opp til å tilfredsstille mannen, og lærer dem opp til på en måte aktivt, altså man får ikke den pornografivarianten av det, og jeg vet at det er mye sånt i Asia også. Så det er et naturlig kvinnefellesskap også, i mange andre kulturer som vi også har avstumpet. Og så sitter vi da stille bak hver vår skjerm, og har denne pornografien, og på en måte ikke snakker sammen om, for sånn som du sier, utfordringen med at kvinner får ikke orgasmer, for eksempel. Man skal løpe hele dagen i alle mulige yrkesliv, og så 23:30 på natta når du har strøket alle skjorter og skiftet alle bleier og alt mulig, da skal du plutselig være gudinne i senga, og da skal du få til det også, liksom. Altså, det er så mye som kreves av moderne kvinner i dag, at jeg tror vi trenger også å senke nivået, forventningsnivået litt også til oss selv. Kanskje vi ikke trenger å være fullt så vellykket, ha litt mer tid til både parforhold og det vil jeg gjerne si nå. Kanskje da, for det er statistisk dette at det er veldig mange menn som ser på pornografi, og også dette med at mange menn, altså det er menn er fungerer litt annerledes enn oss, og dette med den seksuelle drivet i det, er det som på en måte metter ham på en veldig spesiell måte. Så jeg tenker kanskje hvis vi kvinner var litt mer aktive seksuelt da, la oss holde på å senke nivået litt, så vi kommer hjem litt tidligere om kvelden, la oss få på litt flotte BH-er og være litt forfører inne i parforholdet, så kanskje mannen vil se litt mindre på porno, for da stiller du opp i senga, så kan han stille opp i senga for deg, og så kan vi ha det bra i senga, og at det kan bidra også til at vi får en situasjon hvor det blir litt mindre pornografi og litt mindre så forferdelig utsultede menn også, på det positive seksualiteten. Men da må man også lære hva som er god seksualitet, og ikke det plastiske som du ser på pornografien, for det er det som er helt feil. Ikke sant? Når for eksempel 50% av unge kvinner mellom 12-25 år sliter med smerter under samleie, dyspareuni, så er det jo noe som er helt feil.
fordi at de har ikke lyst til å nyte seg. Det er rett og slett, de er ikke seksuelt opppisset. Og så har de sex, og så ødelegger de altså slimhinnene sine, og da blir det jo helt feil. Og det er ikke så lett å rette opp igjen heller, det tar lang tid. Så klart det du sier, det der, og på en måte å ha den gode seksualiteten og sensualiteten og sånn, det må læres. Ja, og det kan ikke læres av noen pornofilmer som vi ser på, det er to jokk og resten i dotten. Ja, og så skal det gå for deg, og så er alt bra. Det er jo ikke sånn det fungerer. Det er jo det, på en måte... Hva var det du sa? To jokk i? To jokk og resten i dotten. Ja. Det er jo liksom det å lære seg om klitoris og nerveegner, og lære seg egen seksualitet, og lære seg mannseksualitet, og liksom, å lære seg faktisk... Samspillet. Samspillet, ikke minst, på en måte å se hva som er godt for oss sammen. Og der er vi ved et kjerneord, og vi kan heve glasset om dette temaet som handler om seksualitet og pornografi. Vi er ved et kjerneord, og det er at vi er sammen. Det er mannen og kvinnen sammen som skal få til ting. Og vi skal få, det hadde vært flott hvis vi kunne slippe å være alene i den ensomme onanien og i den ensomme pornografien, men at vi kan bidra til å elske hverandre og ha større forståelse av hverandre, sånn at vi kan dyrke seksualiteten på en positiv og fantastisk måte. Frodig måte. Skål. Skål.